Klokka er 13 minutter over 9, og jeg er på vei hjem. Jeg og Pia hadde planer om at vi skulle begynne å filme oss om klokka 10. Vet ikke om Pia kommer til å stå opp så var ferdig dusjet klokka 10, det får vi se på. Men jeg bestemte meg for at jeg skulle prøve å få vært hjemme klokka 10 i hvert fall, så jeg har dratt fra Petter nå, fordi at jeg skal innom butikken først, og så må jeg opp på Joker og hente klosseboksen min. Fordi den har kommet relativt tidlig den måneden. De siste månedene så har vi alltid fått dem liksom sånn godt inn. Altså ikke godt inn da, men altså, vi har fått den kanskje rundt den 5.-6. Og nå i dag så er det jo bare andre, og det er bursdagen til bestefar i dag. Vi skal voppe sammen, jeg skal voppe sammen Pia etterpå. Men som sagt, det er bursdagen til bestefar. Vi skal ut og spise sammen bestefar, mamma og Petter etterpå på Peppes. Fordi bestefar er sånn, å nei, han skal ikke ha noen presang eller noe sånt. Så vi bare tar dem ut og spiser. For at forrige gang vi var på Peppes og feiret bursdagen hennes, så er han litt sånn, han har veldig småspist til vanlig. Og så var vi på Peppes og spiste pizza, og da var liksom, da var det litt sånn at pizzaen gikk ned på høykant, liksom. Og det er jo veldig, veldig hyggelig, synes jeg, at han spiser godt, og at han synes det er godt. Så jeg gleder meg veldig til å feire bursdagen til bestefar på Peppes. Så, yes. Hvem vet om Guro har sagt god morgen, men jeg sier god morgen nå i hvert fall. Guro er hjemme og er bare ute med søpla. Vi har nettopp filmet dagens første video, som var en kjøkkendings-video. Og så skal vi filme glosseboksen etterpå. Vi skal filme to first impression-videoer. Det er noe mer vi skal filme, jeg bare husker ikke hva. Jeg tror Guro skal filme en Norway Twins leser-video. På hva, det vet jeg ikke helt, for jeg visste ikke at hun hadde lest ferdig en bok til. Men hun har jo vært hos Petter nå noen dager, så hvem vet hva hun har gjort der? Og så er det da, bursdagen til bestefar. Gratulerer så mye med dagen, bestefar. Nei, jeg tar det samme, Guro. Som kommer nå. Så jeg bare driver og skal steke noe smørbrød som vi har lagd i den first impression-videoen. Guro, skal du komme og vope for bestefar? Ja, jeg har snakket om det allerede, at vi måtte vope. Ja, så du har startet vloggen, det er fint. Det var et så jævlig uvær, unnskyld språket, i Moss i natt, at det holdt meg våken. Jeg har ikke merket noen ting. Nei, det er overraskende nok, så ligger Guro i koma, som alltid. Men altså rundt sånn, jeg tror det begynte rundt 2, og det holdt meg våken, og så våkna jeg også av det sånn rundt 4. Og da de buldra som kom, tårene varte så sykt lenge at jeg ble så nervøs. Så jeg sto opp, og så skudde jeg pesen til Guro, for jeg bare, nei, nå må jeg være litt mormor og mamma her, og så må jeg trekke ut kontakter. Ja. Hvorfor ikke, sier jeg bare. Skal vi vope for bestefar da? Ja. Gratulerer med dagen, bestefar! Gratulerer med dagen! Vop, vop! Og så hvem andre var det som hadde sa, Olivia har også bursdag i dag. Gratulerer med dagen! Vop, vop! Og så må vi vope litt for Kent og Kristine, som har bryllupsdag i dag. Våre beste venner! Yes! Så gratulerer med bryllupsdagen! Gratulerer med bryllupsdagen! Woop woop! Her går det unna i filmingen. Hvor mange videoer har vi filmet? Vi har filmet 1, 2, 3, 4, 4. Og så har vi begynt på 2 til, så vi er i gang med å filme 6 videoer da. Vi filmer jo 2 first impression i dag på leppeproduktet og på øynskyggen. Jeg er veldig fornøyd med sminka mi i dag, hvis jeg får lov til å si det selv. Jeg synes jeg skal få lov til å si det selv. Ja. Vi har også begynt med en ny serie på YouTube nå, som vi driver og filmer, for vi har jo en del kokebøker, så vi driver og viser frem dem. Vi har på en måte sortert dem inn i forskjellige kategorier, og så skal vi nå vise frem bøkene til dere, og så skal dere få lov til å da si hvilken kokebok dere har lyst til å se en oppskrift fra. For å være litt ærlig så gjør vi det fordi vi trenger litt tips til mat på mandag-videoer.
så litt sleip må vi være. Pluss at vi har en del kokebøker som vi har hatt lyst til å filme den her ganske lenge nå. Yay or nay? Mer? Ja, nå må vi nærmere. Litt til. Der, ja. Og så kanskje litt opp. Litt. Ja, det var veldig mye opp da. Ja. Der? Mm. Etter den videoen her, når vi skal ta sminkekostene, så lurer jeg på om jeg skal skifte genser igjen. Ok. Sminka folk, sminka folk. Herregud, denne uka her har jeg fått følelsen at jeg har hatt meg sminke. I det siste så har jeg hatt meg mye sminke, men det blir bra for favorittvideoene. Ja. iMovie trengte en liten oppdatering, så da må jeg sitte og vente på det før jeg får redigert videoen til i morgen. Men, sånn er det. Forhåpentligvis så tar det ikke så lang tid. På vei opp til Rygge Storsenter for å gå på Peppes. Vi må bare innom og hente Petter. Sånn, nå ble jo egentlig været ganske bra, men det har regnet ganske heftig opp til flere ganger i dag. Ja. Så det er litt sånn der, ja, nå er det da knallblå himmel og sol. Typisk det. Altså, jeg skjønner været her. Det er jo ikke, det går ikke an å bli klok på det, for å si det sånn. Vi er nå ferdige med å filme 11 videoer i dag. 11, folkens. 11. Vi har holdt på i 6 timer, nei. 7 timer eller noe sånt nå, så det er jo ikke noe rart vi har fått til så mange. Jeg må bare... Det er jo mye sånn sitte ned og prate videoer. Ja, en del av de vi har filmet i dag har det vært med. Vi har fått filmet 2 kjøkkendingsvideoer. Og en matlagingsvideo. Og en matlagingsvideo. Og den, den kommer jo ikke før om 2-3 uker eller noe sånt, for vi har jo... Ja, vi har noen nå som skal ut først. Eller vi har kanskje bare én. For den der krema... Mass? Sennepspaste ting. Men hvorfor trodde jeg at vi hadde flere klare? Jo, for at... Oh, I don't remember. Forrige gang så filmet vi isen. Ja, men den har vi lagt ut. Og så har vi filmet den kremapastaen. Ja, vi har ikke noe annet. Jo, vi har omelettene. Omelettene, ja. Legg inn en kommentar om dere vil se bakt potet eller omelett først. Ja. Det er omelett på 3 forskjellige måter, og så er det bakt potet på 3 forskjellige måter. Så gi oss en liten tilbakemelding om hva dere vil se først, for til mandagen så kommer noe annet. Og så må vi også filme noe sånn at ikke vi får sånn 3 forskjellige måter, 2 videoer etter hverandre. Nei. For det synes vi kan prøve å liksom spre de utover litt. Ja. Men vi kan ta en lavkarbo for eksempel. Det kunne vi gjort. For pappa går på lavkarbo, så vi tenkte vi skulle lage noen videoer til han, sånn at han kanskje kan... Jesus, hva er det du holder på med? Han er full eller noe. La oss håpe. Jeg synes ikke vi skal håpe på det. Jo, vi kan håpe litt på det. At vi kan kjøre sånn og ned, tror du? Ja, nei, det er jo sant. Så ja da. Det hadde jo vært perfekt timet da, for da hadde jeg hatt det på video. Så han kunne ikke kommet her og kommet her. Nei. Men herregud, ikke noe blinklys eller noen ting. Han bare la seg ut, han. Idioter i trafikken kalles det. Ja. Ja, og mamma så, vi var med på en idiot i trafikken på parkeringsplassen på Rema og når mamma hentet meg på jobb sist. Okay. Ja, fordi at han sto parkert og så skulle han kjøre av gårde. Mm. Og seriøst, han gikk fra å stå stille til bånn gass og bare suste over parkeringsplassen. Og folk som prøvde å gå over overgangsfeltet og sånn, de måtte seriøst liksom virkelig bråstoppe. Og mamma, det eneste mamma klarte å tenke på, var om en unge hadde kommet løpende ut fra mellom bilene eller noe. Ja. Hun ble jo helt bleik, og det skjønner jeg veldig godt. Men det er jo helt idioti. Altså, for det første så råkjører du ikke på en parkeringsplass som er full av biler og folk, for det her var jo, klokka var jo rundt, jo det var på tirsdag, nei det var den dagen som jeg skulle opp på jobben igjen og stenge som jeg var, nei fredagen var det. Ok. Altså det var sånn, nei, jeg har ikke lappen, men jeg klarer ikke å få til å forstå hva folk tenker med. Vi gjør sånn. De er så fiffige, det bruker jeg ikke pakke lenger nå. Godt. Hei, hei. Varmt da. Det er varmt. Sånn, det kan ikke sånn kjempestemt i dem. Ja, dette var gøtt, vet du.
Nå skulle vi hatt et større bord. Eline har bursdag i morgen, så gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Woop woop! Og så sier vi natta, takk for i dag, og ses i morgen. Natta! Mwah.